Det er sikkert bare meg, men det er vanskelig å høre og forstå hva som sies. Hør. Men hva du sa som muligheten for å komme seg unna da? Nei, vi har ikke fått lest han på meg på babosja, for det der er flammen, og det kommer jeg til. Altså, det er så irriterende, for han snakker norsk. Vi har vært sammen med landet. Yes, nå skal jeg konsentrere meg. Skikkelig, nå skal jeg høre. Bare hør, nå skal jeg høre nøye til. Jeg har ikke fått lest han på meg på babosja, for det der er flammen, og det kommer jeg til.